Kjære deltakere, velkommen til Sistemann ut. Norges største kjendiskonkurranse, der den mest allsidige av dere skal gjennom 39 konkurranser i alt mellom himmel og jord. Den mest uheldige av dere får dessverre bare være med på én. Jeg heier på dere alle sammen. Men etter hver konkurranse kommer en av dere til å måtte forlate konkurransen. Det eneste dere må unngå er å ende helt sist. Første konkurranse er enkel. Finn utgangen. Alle kan ta på seg bind for øynene. Når startsignalet går, skal dere fortest mulig finne den eneste utgangen. Siste mann ut døren blir første mann til å dra hjem. Taktikken er så enkel som at hvis du kommer nest sist hele tiden, helt til finalen, og da vinner, så er det null problem. Så det, det handler om ikke bruke krefter og ære, ikke sant? Jeg er stresset. Det skal ikke være første mann ut, ass. Det gidder jeg ikke. Jeg holder meg der, ja. Er det liksom lov å hjelpe? Kan vi liksom støtte oss til hverandre? Er det riktig? Det er faen bare noe der. På byen, innimellom, så går jeg i blinde, men... Nei, altså, jeg er egentlig bare lurer liksom på hvis vi går i veggrep og sånt, og plutselig slår et alt hendene og sånt, for da er ikke jeg som vil dette jobbe med etterpå, men jeg gleder meg. Egentlig så følte jeg først at ja, men dette kommer til å gå veldig fint, for jeg har den utgangen ganske sånn rett bak meg. Men selvfølgelig, det var ikke så enkelt. Vi skulle ut og gå. Og så følte jeg likevel at jeg hadde sånn, ja, ganske god kontroll på hvor jeg var i rommet. Men så skulle vi snurre. En. Snurre fem ganger, og da bare mistet jeg det. Fire. Og fem. Da ønsker jeg dere lykke til med å finne utgangen. Husk at siste mann ut er ute av konkurransen. Dere kan begynne på mitt signal. Lykke til! Taktikken er å skynde seg litt sakte. Tenker jeg det er lurest. Det føltes ut som jeg hadde riktig retning. Den kjente liksom siden av døra. Ja! Yes, jeg er trygg. Man følte at man hadde null kontroll, men så hører man liksom at folk roper og sånn. Ja, man må gå etter livet, ikke sant? Nå har halvparten av dere funnet utgangen. Gratulerer. Til dere andre, nå begynner det å haste. Jeg vet jo at den ringen må være foliert på. De har ikke malt den ringen. Så jeg krabber ned og føler meg fram til jeg finner den kanten på den folien. Da visste jeg at jeg var på den røde ringen. Og så var det jo bare å høre folk som smalt i veggen her. Kan jeg ta det? Altså, Linni og jeg fikk så høy puls da vi skulle sette i gang, at vi ble så trygge og glad av å finne hverandre og holde hverandre i hånden. Har du en følelse? Nei, har du? Nei. Jeg bare hører masse bråk der borte. Vi hørte masse roping og snakking, og så ble det egentlig ganske stille. Og det var jo et tegn på at de andre hadde kommet seg ut. Avine, Avine, Avine! Avine! Er det ikke noe bortskole? Hva ser du her? Hva skal vi gå bort? Hæ? Ja, men... Der da. Det var grei skuring, det. Her! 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 Veldig deilig følelse da vi endelig kjente det der glitteret. Traff jeg den der rilleveggen på konteineren, og da tenkte jeg, nå er jeg her. Men jeg gikk totalt feil vei. Det er bare dere igjen, Annema og Lise, og bare en av dere får være med videre. Gikk jo altså i sneglefart, livet fra trynet. Jeg var skikkelig dårlig på å være blind. Siste mann!
jeg så alle som sto på innsida der, og Anne-Ma, ikke sant? Så skjønte jeg jo det at jeg var sistemann da. Jeg hadde faktisk ikke ventet at jeg skulle være sistemann på første konkurransen. Jeg klarte at jeg skulle jo ønske at jeg hadde vært der lenger, men det går bra. Tap og vinn med samme sinn, og ja. Kjære Anne-Ma, det er ikke rart det er krevende å finne utgangen når man ikke ser noen ting. Uheldigvis for deg fant alle de andre den før deg. Og reglene er jo enkle. Du endte som nummer 40 og er første mann ut av siste mann ut. Tusen takk for innsatsen. Noen må gå først, og det ble denne gangen med Anne-Ma. Jeg ønsker de alle andre lykke til videre. Måtte den beste vinne. Har du lyst til å se mer? Trykk her for å se hele episoder på Discovery+. Og ikke glem å abonnere på vår YouTube-kanal for flere klipp som dette. Det kan du gjøre ved å trykke her. Ha det bra!